Nå skal vi snakke litt om utforskende skriving og hvordan norsk start kan bidra til dette. Og det første vi kan spørre oss om da er jo, hva er det som skal utforskes? Når vi skriver så utforsker vi jo både teksters innhold, teksters form, teksters sjangre, språkets mønstre gjennom tekstskaping. Elevene, de skal lære seg å bli bevisste tekstprodusenter. Og det er jo noe de må trene på. Og for å bli bevisste tekstprodusenter må de jo også utforske sitt eget forhold til seg selv som elever, til seg selv som en del av en læringsprosess, sitt eget forhold til læring og sitt eget forhold til fellesskapet. Så skriveprosessen den inneholder veldig mye. Skriftlig tekstskaping, det er jo et av kjerneelementene i læreplanen i grunnleggende norsk. Det dreier seg om opplæring i å skape tekst i ulike sjangre og til ulike formål. Det krever opplæring og trening. Og her i Norsk Start så benytter vi mange ulike metoder som er tilpasset aldersgruppene og tilpasset det elevene trenger å kunne for å komme ut i ordinære klasser, for å fungere i samfunnet, for å kunne klare videre skolegang. Det blir en slags verktøykasse som vi prøver å ruste elevene med, bygge opp et så vidt repertoar som mulig, sånn at det kan bidra til både språk- og fagopplæringen, at de lærer fag gjennom språk og språk gjennom fag. Sant? At, at skrivingen er en viktig del av den prosessen. Og her må hele tiden morsmålet brukes som en ressurs. Her må vi hele tiden ta mange valg på hvordan vi kan hjelpe elevene og rustes til å bruke morsmålet sitt, når det er det hensiktsmessig å bruke morsmål som en støtte i skrivingen, og hvordan kan de bruke hele sitt språklige repertoar for å klare seg best mulig. De skal lære norsk, men de skal jo aldri bli kun norskspråklige. Det er på ingen måte et mål. De skal dra på alle de styrkene de har. Det er de helt avhengige av, og det er kjempebra at de gjør det. Og det er det vi som må lære dem. Når de kommer over i ordinær klasse, så er det langt mindre sannsynlig at det er noe som kommer til å bli vektlagt, dessverre. Så her er det jo rett og slett dere ute i klassene som må ta tak i dette og lære dem hvilke styrker det er å ha flere språk, og hvordan de kan dra veksel på dette for å få mest mulig ut av læringen sin, også i skrivingen. Vi har et konsekvent fokus på hele skriveprosessen. Fra å planlegge skrivingen, til å hente inn informasjon, til å strukturere denne informasjonen, til å produsere tekster, og til å bruke tekstene. Og dette er det jo viktig å gjøre elevene trygge på, altså gjøre elevene trygge på hele denne prosessen, prøve å integrere denne prosessen i elevene, sånn at de selv i møte med tekster og tekstproduksjon klarer å ta fatt på disse prosessene etter hvert. Og det krever mye trening. Vi kan gå videre her. Skriving, det beveger seg jo gjerne fra ord og over til setninger og over til tekster, men det er jo ikke noe som på en måte bare skjer sånn. Det er jo på alle nivåer samtidig. I arbeid med ord så har vi lagt opp for eksempel sånn som denne oppgaven her, som er den første, det er det første oppsettet de møter både i 8-10 og 5-7. Så møter de denne type oppsett hvor de skal skrive i oppgaveboken om, altså de kan skrive på norsk og skrive på et annet språk de kan, utifra bilder, sant?
Og dette ser jo ut som en sånn veldig enkel og grei oppgave. For noen elever så vil dette være veldig utfordrende. Da kan de jo for eksempel bruke tekstboka, sant? Se i tekstboka. Noen er kanskje klare for å prøve ut forskjellige oppslagsverktøy. Det er de jo nødt til å lære seg. Å lære seg litt bredder i hva slags oppslagsverktøy som finnes. Prøve ut forskjellige typer. Da er det fint for de å begynne å øve på det her. Noen er kanskje klare for å begynne å finne ordene i tekstboka, altså finne ordene i tekst og skrive av setninger. Noen er klare for å lage egne setninger. Noen kan få kriterier for å lage setninger. Sånn at det som er viktig er at selv om oppgaven alltid ser sånn ut, så trenger jo ikke alle elevene å gjøre det samme. Det viktigste er at ingen elever gjør noe som er for enkelt, og at ingen elever gjør noe som er altfor uoverkommelig vanskelig. Ikke sant? Alle må ha noe å strekke seg etter, og alt må være på et sånt passe nivå. Og da har vi lagt det opp sånn, sånn at det på en måte skal være nok fleksibilitet i det, til at det skal kunne være interessant for alle, og at alle skal få et faktisk læringsutbytte av det. Dette er også en sånn type struktur som vi har mange steder i oppgavebøkene. Et såkalt ordkart eller begrepskart, som jo er et kjent konsept. Dette er jo ikke noe vi har funnet på. Her er for eksempel ordet usunn, som er i fokus. Dette er i 57 kapittel om kropp og helse. Og da skal elevene allerede ha vært igjennom dette konseptet. De har møtt det i tekstboka, det har vært samtaler om det. Sant? Og så skal de skrive om ordet. Skrive det på morsmål eller andre språk. Skrive hva ordet betyr på norsk eller morsmål. Si noe om hvilken type ord det er. Bruke ordet i en setning og lage en tegning. Og dette er det litt ulike versjoner av disse typer kartene. Sant? For det er jo, håpet er jo at de skal integrere dette på noe vis, at de skal tenke at de kan bevisstgjøres på ulike måter, på hvordan de kan tilnærme seg nye ord som de ikke kjenner. Og det er jo for eksempel det å bruke sånne kart veldig nyttig. Det er jo ikke noe de kan gjøre hver gang de møter et nytt ord, men det er noe som kan hjelpe de og bli bevisste da. Å bevege seg fra ord til setninger og sammenhengende tekst, det er jo en prosess som, hvor man må legge vekt på både forarbeidet og altså en forberedelse, selve produksjonen og etterarbeidet. Dette er et utdrag fra 8 til 10, der elevene skal fylle inn snakkebobler. Og her kan jo elevene for eksempel bare skrive «Hei, hei, hva heter du? Jeg heter...» sant? Altså helt enkelt. De kan også se i tekstboka for å finne noen eksempler på sånne samtaler som de kan skrive. De kan skrive på morsmål til å begynne med, hvis det er mer gunstig. Og oversette til norsk. Men de kan også få mer utfordringer hvis de trenger det, ikke sant? Her kan man jo gi dem noen forskjellige rammer. Man kan si at disse to er bestevenner. Hva snakker de om da? Disse to har aldri møtt hverandre før. Hva snakker de om da? Man kan gi dem forskjellige rammer som gjør at samtalene blir ulike. Og et naturlig forarbeid til en sånn type oppgave er jo å starte muntlig, ikke sant? Man kan modellere en samtale først. Man kan få elevene til å øve seg i par eller grupper. Man kan sette i gang arbeidet muntlig godt først, sånn at, at alle har et grunnlag for å skrive. Og i ettertid så kan man gjerne bruke dette til å altså presentere det sammen, for eksempel. Sant? Og da kan man gjøre det på mange forskjellige måter. Kanskje noen synes det er gøy å lage en liten film av det. Kanskje noen synes det er gøy å bare presentere det. Der er det jo forskjellig og viktig å motivere dem til å gjøre noe gøy. Da. Der har vi tenkt at det
er viktig at vi ja, at vi legger opp til at dere skal få mange muligheter rett og slett. Samme ser vi her fra 8 til 10. Her er det jo noen bilder av forskjellige ting som finnes på en skole. Og for noen så vil det her være fint å bare skrive ord. For noen vil det være mulig å skrive setninger, for noen vil det være mer gunstig å gå rundt på skolen og kanskje finne disse stedene. Sant? Altså, det er mange måter man kan jobbe seg inn i det på, sånn at alle hele tiden har noe å strekke seg etter, men samtidig jobber samme sted. Her ser dere det samme med et litt mer barnlig uttrykk, for dette er fra 5 til 7, at de også har sånne oppgaver som kan se litt strikse ut, ikke sant? Det kan jo se ut som alle bare skal skrive «jeg hører med ørene», «jeg lukter med nesa», «jeg smaker med munnen», men de trenger jo ikke å gjøre det. Og det er jo rammer dere kan legge for de, og på den måten justere det opp og ned. Kan gå videre. I den videre skriveprosessen, i det å lage sammenhengende tekster, så har vi på en måte guidet den prosessen litt. Her ser dere et eksempel fra 5 til 7. Her er det en tekst i oppgaveboken om å være glad, en liten eksempeltekst. Og etter det så skal de i oppgave, det som er oppgave 20 her, skrive om hva som gjør de selv glad. Og det står at du kan gjøre det på norsk eller på et annet språk. Et fint forarbeid er jo å lese teksten sammen, snakke sammen, komme med eksempler på hva som kan gjøre folk glad, la elevene komme med eksempler, leke noen leker, altså blir du mest glad det eller det. Ikke sant? Og på den måten jobbe seg muntlig inn i tema, og så etterpå skrive litt. Og dette kan være en forberedelse til å skrive sin egen fagtekst. Her er en skriveramme. Denne skal ligge i lærerressursen, den digitale lærerressursen. Sånne blir utarbeidet til alle kapitler i boka. Og dette er en skriveramme for fagtekst. Den er ferdig utfylt, sånn at dere ser hvordan den er tenkt brukt. Her er noen nøkkelord som er fra den lille eksempelteksten dere så. De nøkkelordene er skrevet opp øverst, og dette kan elevene da gjøre. Og her kan dere bruke ulike typer kilder, ikke sant? Noen kan gjerne bruke kilder på morsmål eller andre språk. Det er bare kjempefint at de lærer seg, det må de lære seg. Og så får de guide her overskrift, hvilke følelser skriver du om? Å være glad, da er det overskriften, ikke sant? Så de blir på en måte guide rett inn i hvordan de lager denne teksten. Så er det en innledning, stille konkrete spørsmål, hoveddel, konkret spørsmål, avslutning, konkret spørsmål. Og her er et eksempel på hvordan det kan fylles ut. Men det må ikke fylles ut sånn. Hvis elevene bare svarer på det spørsmålet med en hel setning, så har de faktisk en hel fagtekst, om det så bare er en setning på hver av disse. Og det, for de som ikke er klare for det heller, bare å vende seg til formatet med å skrive, skrive enkeltord, det er kjempenyttig. For dette er en type struktur som de er nødt til å lære seg, og som de kan få mye utbytte av og komme godt inn i, da. Samme her. Dette er et forarbeid til skriving av fagtekst om indre kroppsdeler, er dette. Her er det veldig strukturert arbeid med lesingen. Så her ser vi disse boblene på førlesing når du leser og etter at du har lest. Hva du skal gjøre i de ulike stadiene her. Og eksempelteksten, ikke sant, som kommer inn der etter førlesingen. Og da har man altså jobbet seg, man har allerede lest, lest flere fagtekster om indre kroppsdeler i tekstboka, så møter man dette i oppgaveboka, en veldig sånn, strukturert lesing av fagteksten om skjelettet.
Og så kan man, her ser vi en skriveramme vi har lagd til lærerressursen for en fagtekst. Og her kan de skrive nøkkelord om skjelettet, og så lage seg en overskrift, hva heter kroppsdelen, en innledning, hvor i kroppen er den, hoveddel, avslutning, sant? Med konkrete spørsmål som gjør det mulig for elevene å jobbe helt konkret med å lage seg en faktisk fagtekst. For nå har de på en måte jobbet med dette på mange ulike måter. Og da blir de gjort i stand til å faktisk skrive en egen fagtekst. Fagtekst er fokus her fordi vi har fokusert litt på kapittel 8, men dette blir jo gjort for alle sjangerne, sant? Ulike typer skriverammer, ulike typer fokus utifra hva slags type tekst de skal skrive. Og på den måten så får de bygd opp en sånn verktøykasse med ulike innganger som gir de den bevisstheten som de trenger for å bli gode tekstprodusenter, da. Her bare eksempel fra 8 til 10 for å vise det også. Dette er jo kapittel om kroppen i 8 til 10, er kapittel 10, så det er litt lenger ute i boka, og de har allerede hatt fokus på fagtekst flere ganger før i boka. Så her går det litt fortere fram. Her får de en eksempeltekst som er laget veldig sånn strukturert med en overskrift, innledning, hoveddel, avslutning. Og så får de en skriveramme hvor de skal skrive nøkkelord, gjerne på et annet språk enn norsk, og gjerne benytte kilder også på andre språk. Eller dere kan bare dele ut kilder, ikke sant? De kan gjerne få ulike kilder. Og så skriver de en overskrift og har noen hjelpespørsmål underveis, som gjør at de får en sammenhengende tekst. Og her skal de etterpå gi hverandre tilbakemeldinger, da. Loggskriving har vi også brukt. Det har vi knyttet til det som er fokussjangeren i hvert kapittel. At de skal skrive en logg etter at de har hatt den på en måte store skriveoppgaven om hver sjanger, hvor de har prøvd seg på å lage sin egen tekst, så kommer det en sånn loggoppgave. Her er eksempel på den med faktatekst, da. Dette er fra 8 til 10, men disse type loggoppgavene finnes også i 5 til 7, hvor de rett og slett skal bli bevisste på sin egen prosess og på hvordan de syns det er å jobbe med ulike sjangere. Vi har også lagt mye vekt på fleksibilitet og undring i skrivingen. For det er jo kjempeviktig at de har noen interesse for det de holder på med, for at skrivingen skal være, for at det skal foregå på en bra måte, så må det jo være interessant og relevant, sant? Her er et eksempel fra 8 til 10, også kapittel om kropp og helse. Her er tema seksualitet. Det er jo et tema som kan være litt vanskelig å gå inn i, men som vi må gå inn i. Det er kjempeviktig at det blir gjort. Og her har vi løst dette med å gi dem en sånn løs oppgave, som kanskje kan være litt morsom også, hvor de får spørsmål fra elever som lurer på ting. Og så kan de velge et spørsmål som de vil svare på. Og da kan man jo kanskje få noen interessante samtaler, ikke sant? Man kan klare å tilnærme seg temaer på en litt sånn ufarliggjørende måte, og samtidig få snakke om ting som er viktig, og få prøvd seg på en annen måte å skrive på, rett og slett. Samme her, skrive om følelser. Dette er fra 8 til 10. 7. Ja, 5-7. Her skriver de om følelser. Her er det veldig sånn, satt opp et format, ikke sant? Jeg blir sur når, jeg blir lei meg når. Og her er det veldig fint å snakke på forhånd. Kanskje de kan ha noen samtalegrupper, kanskje dere kan gjøre det i hel klasse. Og det kan komme opp mange ulike eksempler før de skriver det de vil. Og noen skriver jo da hele setninger, andre skriver kanskje bare et ord. Og det må jo også være greit, selvfølgelig, at man er på ulike nivåer der. Noen har kanskje lyst til å ta en av disse følelsene og skrive noe mer om det. Og det er jo nettopp derfor dere har sånne skriverammer tilgjengelig, ikke sant? For at det arbeidet også skal kunne gjøres litt lett.